Og nå skal vi over til noe helt annet. For jeg var nemlig på generalprøven til Abrahams barn med Svein Tindberg. Og da sendte jeg en sms som jeg har tatt godt vare på, så dette må vi få ut i landet. Og det har vi lykkes med. Vi skal på turné til høsten. Men før det så skal vi ha med oss, ha besøk av en gjest, nemlig selveste Sissel Wold. Jeg er så utrolig rørt over at du kommer hit og vil gi oss litt bittegrann bakgrunnsstoff for denne fantastiske forestillingen som skal ut i landet. Du kom jo rett hjem fra Syria. Jeg har sittet og sett på Dagsrevyen, jeg ringte opp til informasjonsavdelingen og sa, men kjære dere, hun kan jo ikke komme til oss. Hun er midt i kryssilden i Syria. Men dine erfaringer og din kunnskap har Svein kunnet lene seg til. Og jeg vil bare gjerne høre en kort, liten rapport fra de siste erfaringene du har gjort i lys av det vi skal presentere. Ja, det var enormt trist å være i Syria, fordi at syrere er jo vanligvis veldig, veldig hyggelige og varme mennesker, men nå river de landet sitt i filler, og det er sunni-muslimer mot alawitter og shia-muslimer og kristne. Og det som har blitt mye viktigere for dem, det er hvilken del av Abrahams barn de tilhører, og ikke at de alle er faktisk barn av Abraham. Og derfor synes jeg at dette stykket er så viktig, fordi at det handler om dialog, og nettopp de religionene som Abraham har lagt grunnlaget for. Vi ser jo i dag at de som splittes opp, de kjemper mot hverandre som katolikke protestanter og sunner og skier nå i Syria. Og derfor mener jeg at dette stykket er veldig viktig, for det handler om at vi har en felles arv, og det har de i alle fall glemt i Syria nå, dessverre. Du har jo vært i Palestina og Israel. Du har rapportert til oss fra veldig mange steder som har vært preget av disse konfliktene. Jeg tenker, er det mulig å få i gang en dialog? Jeg er jo helt sikker på at... Har du sett stykket? To ganger. To ganger? Ja, det er fantastisk. Og det er blitt mye bedre. Jeg vet at Svein han har jo skrevet stykket selv. Har snakket med deg. Når dere var i Jerusalem? Eller? Jeg traff Svein Tindberg da han kom til Jerusalem for å gjøre research til stykket. Så vi har den samme teppehandleren som vi også hører om i stykket. Oh, ja. Og så, nei, så jeg synes at det har vært fantastisk morsomt å følge utviklingen til stykket. For det var jo ment for en liten sal på det norske teatret. Og plutselig så har han truffet en nerve. Og det er jo en sånn sult og et sånt sug etter å lære nettopp mer om religion og særlig om islam. Fordi at islam er det så mange som er redd for. Vi tror at islam er al-Qaida, og islam er jo så utrolig mye, akkurat som kristendommen er veldig, veldig mye forskjellig. Og det er nettopp det som er så viktig i det stykket, synes jeg, at vi blir kjent med islam. Det synes jeg er det viktigste. Jeg er helt enig. Og derfor så synes jeg det er så viktig at vi får det rundt i hele Norge, for det å lære det vi kan suge ut av denne forestillingen, det gjør noe med meg, og det gjør helt sikkert noe med alle som opplever forestillingen, fordi vi forstår bittelite grann mer. Men du får jo lyst til å sende det ut i verden, dette stykket. Nå vet jeg at det skal spilles i Sverige. Stockholms Stadsteater har hatt vett til å hente stykket hans, og det skal spilles på der fra januar. Men kunne det spilles i Syria? Kunne det spilles i Tel Aviv, tror du? Kanskje Tel Aviv, for det er en veldig sekulær by. Men med en gang du begynner å portrettere profeten Mohammed, så kan du komme i problemer, fordi at det er så utrolig mange varianter av muslimer og islam. Og i Syria for eksempel, sunni-muslimene som jeg traff der, de håndhilser ikke på meg. Men alawittene, som er en sånn liten sekt av shia, de rekker hånden frem før jeg har kommet til, fordi de sier at vi håndhilser på damer, vi. Vi er ikke sånn som sunniene, for de gidder ikke håndhilser på damer. Oi. Og jeg blir ikke fornærmet av at ingen håndhilser på meg, men det sier litt om hvor religiøse de er, hvilken grad de er religiøse. Det er et slags måltegn. Men det jeg også synes er morsomt med Abrahams barn, er at det er jo en historietime, og vi får så mange aha-opplevelser om for eksempel Babels tårn, som er utgangspunktet for uttrykket Babel. Og så har vi lærer om ur, hva det betyr å være urgammel, hvorfor vi bruker det uttrykket. Og det er veldig mye å lære, og så er det veldig mye humor i stykket. Og det elsker jeg, å formidle ting med humor, det er viktig. Ja, det er alfa og omega, spør du meg. Alt bør ha et snev av humor med seg.
Men jeg tenker, når du reiser rundt sånn, jeg blir jo får lyst til å spørre tusen spørsmål, men ta i hånden, ikke ta i hånden, ha på tørkle, ikke ha på tørkle. Jeg kom til Pakistan. Jeg var i Lahore for å møte en skuespillerkollega, og jeg hadde fått streng beskjed, du må ta på deg skaut, og du må gå sånn. Og så traff jeg venninnen min som skuespiller, og hun holdt på å lese. Ellen, you're crazy, look at me! Ikke noe på hodet. Ikke. Så det en utrolig vanskelig balansegang, altså. Veldig balansegang, for ikke noe så dumt som en vestlig kvinne som dekker seg til for mye. Og en gang jeg var i Saudi-Arabia, så hadde jeg jo på svart, fra svart tørkle på hodet og svart abaya, alt var svart. Og så skulle jeg møte mitt første intervjuobjekt, som var en saudi-arabisk kvinne fra Jeddah. Og hun åpnet døren og hadde trange jeans, veldig kort jakke, ikke noe på håret. Og så tenkte jeg, hvem kledd feil nå? Er det meg, eller det henne? Og hun lurte på, why are you dressed like this? It's not necessary. Ja. Oh, ja. Altså, vi skal nå få se et lite utdrag fra forestillingen, hvor vi handler om. Babelstårn, Babel. Skal vi gi scenen til bableren selv? Svein Tindberg. Hva var vi enige om? Det var ikke alt. Nei, takk. Et lite utdrag, klokka går. Abraham kjem fra Ur i Kaldea, det tredje kongelige Ur-dynastiet. Her snakker vi urtida. Her har det vært jordbruk siden 10.000 år før Kristus. Her det storbyer, enorme tempel, matematikere, fysikere, billedhoggere, arkitekter og poeter. Kileskrifta oppfunnet og utviklet. I opphavet var ordet. I Norge? Ja. Nei, Norge var vel fremleis i den yngre steinalderen med noen spredde busettinger og ei og anna flintøks. Vi hadde knapt fått for første helleristning, men her var verdens første litterære storverk, Gilgamesh, skrive på den tida Abraham utvandrer. Så Abraham og det vestlige følget hans reiser altså nordover i det fruktbare landskapet mellom Eufrat og Tigris. De reiser nordover mot dagens Bagdad. Litt sør for det som i dag Bagdad, låg selve Babylon. Babylon, by the rivers of Babylon. Her hadde det vært her hadde matematikere utviklet det første tallsystemet allereie basert på 60. Herfra stammer klokkesystemet vårt med 60 minutt, 60 sekund, selve urskiva og sirkelen med 360 grader. Og matematikken, den hadde de bruk for. De bygde Babelstårn. Tårnet som skulle nå helt opp til himmelen for at mennesket i sin dårskap ville være Gud lik. Då steg Herren ned og ville se på tårnet og byen som mennesker bygde. Og Herren sa, «Sjå, det eit folk, og eit språk har de alle. Og dette det første de gjør. Nå vil ingenting være umogelig for deg. Hva de så enn, sett seg føre. Kom, lat oss stiga ned og forvirra språket der, så den ene ikke skjønner den andre. Og derifra spredde Herren deg ut over hele jorda. Og alt vart bare babbel. Det en fantastisk historie, hva? Herren vel å straffe menneskeslekta for hovmot. Så tror han, Bibelen forteller oss altså at den største straffa mennesker kan få mangel på kommunikasjon. Ja, bra babbel dette her. Kjetil Bang-Hansen, han her? Ja, hei. Kan du ikke teksten heller? Nei. Han så fælt til kjeftet. Hei.
Dere kan sette dere her. Dere to er jo blitt et skikkelig radarpar. Kjetil. Det er ingen som er radarpar. Ja. Jo, jeg har jo holdt på i, jeg vet ikke hvor mange år, ja, men denne forestillingen henger jo sammen med et prosjekt som startet vel med Markus Evangeliet, og som så på grunn av hans fantastiske hjerne, som av og til svikter, men lærer seg all denne teksten, og egentlig vel en utgangspunkt i en erkjennelsesprosess, en søken etter å forstå, etter å følge en vei etter mening, som jo menneskenheten har holdt på med bestandig. Og denne forestillingen er jo veldig tydelig blitt en slags, vi kaller det vel en slags sånn jeg fant forestilling. Altså, hva ligger i islam? Hva er sammenligningen? Og da kom man frem, oi, den henger jo sammen med dem. Og hele tiden en jakt etter en identitet og et fellesskap utover det vi vanligvis ser rundt omkring oss. Og så gjør jo den ulykksalige situasjonen i Norge da, dette enda mer aktuelt. Derfor er det jo fantastisk moro, utrolig moro, og alt sammen på grunn av Sveins vilje, kraft, energi, og så har vi jobbet med teksten. Vi deler den, jeg synes vi skal dele den. Ja. Men du står jo her. Men du har skrevet stykket selv, er det jeg synes er veldig imponerende. Jeg hadde en veldig morsom telefonsamtale for ikke lenge siden. Da ringte Maj-Lise Rønneberg-Rygg, som jo en gang var skuespiller på Nationaltheater, og som var min dramalærer på Nissen, men også norsklærer. Og hun var veldig begeistret for Abrahams barn, og så begynte hun plutselig å le, så sier jeg, men hva er det du ler av? Det var vel egentlig ingenting i stilene dine som skulle tilsi at du skulle bli forfatter. Det var mer babbel, kanskje? Ja, det var mer babbel. Nei, men det er jo klart at det er jo det viktige, egentlig, at dette er et jeg som møter et annet vi. Og nettopp det personlige i det hele. Sånn at, og der har alt startet med en research, som først og fremst er Sveins research, og hans vilje og generositet og iver. Og så har det vel blitt en forestilling utifra at, jeg har rettet litt på den teksten hans, og så har vi, ja, vi har jobbet det sammen med i fellesskap, men jeg tror nettopp det at det er et menneske her og nå hos oss som prøver å finne ut det som vi alle egentlig har lurt på. Hva er det? Hva er det som skiller oss? Hva er det som henger sammen med hva? Og derfor er det blitt en Nei, det er jo en sånn, som Kjetil sier, en veldig sånn personlig forestilling i utgangspunktet fra meg, og så etter hvert sammen med Kjetil, for rett og slett så det er en sånn snublende, famlende forestilling i vår egen uvitenhet. Det er det det er. Men jeg tror det er det som på en måte gjør at kommunikasjonen med de som ser på er så god. For det kunne like gjerne vært meg som hadde snublet inn og stilt de spørsmålene sånn, det er det dere har fått til på mange måter, så tenker jeg at dette er en skikkelig god Midtøsten-sending. En veldig, veldig bra Midtøsten-sending. Og det er jo også et sånt, en basis for å forstå mer og kanskje bli mer interessert i å lære om religionene. Og det jeg liker veldig godt er at du også ser med et litt skjevt blikk på oss nordmenn. For du sier at ja, det er sikkert mange som ler av muslimene som går 7 ganger rundt Kaaba under Hajj. Men hva tror andre når de ser at vi pynter et grantre, og så går vi rundt grantre hver julaften? Og det er veldig nyttig, det blikket på oss selv også. Ja, dette er altså en stor forventning for deg og for dere ute i landet. Det går rykter om bestillinger og doble forestillinger. Så det er kjempestas at du skal reise. Du skal også være med på et dialogseminar på Nansen-skolen i forbindelse med dette. Og det skal være turnépremiere på Gjøvik 18. november. Og så skal stykket da til Stockholm. Og så skal du fortsette turnéen en stund ut på nyåret. Så jeg har jo for så vidt begynt å reise litt allerede med gjestespill, ikke sammen med Riksteatret, men med gjestespill. Og er nå, jeg skal til Kristiansand neste uke, og så er det Trondheim og Bergen. Mm. Og så begynner vi i samarbeid med dere, og jeg gleder meg som et barn. Ja. Og dyktige folk rundt på huset her, som du eller dere har latt meg få med. Og vi skal reise til midten av mars. Så
Vis meg det rockebandet som kunne gjort den turnéen. Ja, det helt enig. Hjertelig velkommen og god tur! Takk skal du ha.